skolert? Ja. Blir dere skolert? Ja, vi blir veldig skolert. Ja, catcher vi opp med en av favorittene her under Vestfoldåpen. Ken Rune Maskina Gibson. Hvordan gikk det I første set? Nei, I første kamp? 0-1. Ja, dere... Ja, men dere vant... Var det 6-0-6-0, eller? 6-0-6-1. 6-1. Ja, det gikk bra. Det sympatisk av dere, og så gir de andre et set, da. Det synes jeg. Det skal du ha, Gibbs. Ja, ja, det var ikke min mening. Er det dere klare og sånn, eller? Ja, jeg skal bare ha meg en røyk, så...
Men da blir det...